Lisbeth sover hos Ester och har det så bra. Bara för lille Ebbe kom och skulle röve. Och tra-la-la-la-la-la-la-la. Ja, ginge du. Ginge, ginge, ginge. Her er alle damerne på ett brett, vet du. Fra den eldste til den yngste. Der du skulle ta. Er det ikke sånn, Anja? Det var jo bare Magne og mormor. Det var jo en generasjon der. Ja. Men vi er fra den yngste til den eldste. Her er det. Her er yngste, her er eldste. En til han far og en til hos... Hva er aldersforskjellen da? En til hos søster og en til han... 87 år. 87 år. Hva er det da, ja? Han tog til den som fisken dro, og det var lille Melle. Ja. Så flink du har synge, mor. Ja? Ja, det er så veldig så mange ja. Du vet, jeg har kontakt med media, så nå kommer du på Dagsrevyen, du nå. Eller i Idol. Nå vinner hun en talentkonkurranse. Ja, det er babydukka. I Idol, vet du. Det er mat. Ja. Ja. Åh, fy sann. Og så. Og så. Du må hjelpe å løfte opp det. Så det var så tungt og fikk ikke til. Sånn. Du, sånn. Nei, stå der. Og du, tøffer. Melektida. Lider langt etter Møsterhus. Der var ingen hjemme, bare en liten kattebus. Satt på et anker og drakk av et krus. Og det var en liten kattepus. Ja, kan du si det? Kattepus, det går sånn alle damene generasjoner der. Du har ikke... Ingen er sånn. Jeg er jo sånn hippie igjen nå. Ja. Kan jeg gjøre meg inn her da? Jeg setter litt på huftet her, så ja. Da er alle generasjoner samlet. Da får du. Fire generasjoner. Det er et sjeldent opptak der, Vanja. Fire generasjoner. Det er sjeldent å få med. Morfar. Ja, smile. Hei. Fire generasjoner damer på ett brett. Ja, på alltid. Kan jeg morfar kjenne til... Hjemme, ja. Menighetsbladet. Ja. Nå, dette var det. Nå mer. Ja. Det er rabarbran der ute, skal du bruke den? Jeg skal høre mormor med. Kanskje jeg tar med meg hjem. Jeg lager syltøy. Det er godt, det. Jeg fløy over det med gresspipen når jeg kommer. Ja, det er godt med rabarbra. Rabarbra, syltetøy og suppe og grøt og... Onkel! Ja, akkurat han onkel igjen. Onkel, altså. Her er onkel din. Kom, jeg tar deg. Skal onkel komme og hisse deg? Kom, jeg tar deg. Kente, gå bak der, så. Kente, stå bak der. Så må jeg gjøre sjampan. Kom, jeg tar deg. Titt. Melek? Bye bye, beste bil. Kan du si det? Melek? Si? Bye bye. Bøh! Ja, får du med halvøren. Ikke noe glad i onkel Kente. Har du fått en liten søskenbarn? Ja, det blir jo det. Vi søskenbarn. Ja, og har du fått søskenbarn? Og så tung som en potetsekk. Vet du det?
Ja. Kan du gå til onkel? Kom da. Mobilen min gikk i stå, vet du. Jeg fikk ikke noen meldinger på den. Så jeg ringte DNB og snakket med dem, fordi at jeg sendte jo inn sånn for